want de narcomaan. Dat is hier, dus wij alle vrienden. Wat denk je nu, hoor? Ik wil niet meer in de school. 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 Ik wil niet meer in de Og jeg trodde vi var enige om det, at vi ikke trengte å snakke om jobb når vi var på vei til skolen og hadde det kjekt. Har du husket frukten? Og blir det ikke noe frukt i dag, og jeg beklager det. Det er noen som ut etter folkene mine. Det er noen som ut etter territoriene mine. Men en far måtte kunne hemne sin son. Finner vi faen ikke i det? Ja, alle mine prøkker. Er du egentlig klar over hvem du bøkker meg her? Du er så ferdig, da. Hvis norske barn bare forsvinner, så er det alltid noen jævla slitsomme foreldre, sant? Så jeg leder etter det.